Hei, jeg heter Eirik, og jeg jobber i LearnLink. Nå er det på tide å melde seg på et av sommerkursene våre, og i denne videoen så får du svar på alle de mest stilte spørsmålene om disse kursene. Vi skal holde kurs i hele sommer, bortsett fra fellesferien, og det vil si veke 25, 26, 32 og 33. Alle kursene varer i en veke, og de varer fra 9 om morgenen til 15 på ettermiddagen. I tillegg til små pauser innimellom, så vil det være en stor pause på 1 time i midten, som kan brukes til å leke ute og til å bli godt kjent. Hver gruppe er maks 12 barn, som betyr at alle virkelig får den oppfølgingen de trenger. Og instruktørene våre er flinke og engasjerte studenter, som vi kaller for pros, som ikke bare er rå på koding, men som også virkelig brenner for å inspirere barn og unge. Det du trenger å ta med deg på kurs er en bærbar PC, enten Windows eller Mac, og så må du ha lader og datamus. I tillegg er det viktig å ta med en matpakke som er nok for hele dagen. Vi gleder oss til å se veldig mange nye folk på sommerferiekurs. Husk at fremtiden er koding, så sleng deg på. Hvis du fortsatt har noe du lurer på, så er det bare å trykke under videoen, så blir du kontaktet av en av oss her i LearnLink.